Ja, da sier vi hjertelig velkommen til gudstjeneste. Nåde være med dere og fred fra Gud, vår Far og Herren Jesus Kristus. Aller først i gudstjenesten i dag skal vi synge sammen, både her i kirka og der du sitter hjemme. Rop det ut med hjertets jubel. Med hjertets jubel, gledes budet fra ham selv. Livet skal bli nytt fra nå av, slettet ut er skyld og gjeld. Takke og be. Herre Jesus, takk for at du samler oss i ditt hus, i din menighet på jord. Takk for ditt nærvær. Takk for din ånd, som hjelper oss til både å tale og høre, og gjøre slik som du kaller oss til. Vi ber om din velsignelse over denne gudstjenesten, at vi kan få en åpenbaring av deg, Jesus, sånn at det kan være oss til hjelp i vårt liv. Herre Jesus, i dag skal vi høre om kvinnen ved brønnen som møtte deg og fikk et nytt liv. Og kanskje er det andre som trenger en ny start i dag. Takk for at du lever iblant oss og kommer til oss og gjør din gjerning. Amen. Teksten for denne søndagen, som er tredje søndag i åpenbaringstida, er hentet fra Johannes evangeliet, kapittel 4, og fra vers 4, om vi leser i Jesu navn.
Jesus måtte reise gjennom Samaria, og der kom han til en by som hette Sykar, like ved det jordstykket Jakob ga sin sønn Josef. Der var Jakobskilden. Jesus var sliten etter vandringen, og han satte seg ned ved kilden. Det var omkring den sjette time. Da kommer en samaritansk kvinne for å hente vann. Jesus sier til henne, «La meg få drikke!» Disiplene hans var nå gått inn i byen for å kjøpe mat. Hun sier, «Hvordan kan du som er jøde be meg, en samaritaner og en kvinne, om å drikke? For jøder omgås jo ikke samaritanere.» Jesus svarte, «Om du hadde kjent Guds gave og visst hvem det er som ber deg om å drikke, da hadde du bedt ham, og han hadde gitt deg levende vann. Herre, sa kvinnen, du har ikke noe å dra opp vann med, og brønnen er dyp. Hvor får du da det levende vannet fra? Du er da vel ikke større enn vår stamfar Jakob. Han ga oss brønnen, og både han og sønnene hans og buskapen hans drakk av den. Jesus svarte, den som drikker av dette vannet blir tørst igjen. Men den som drikker av det vannet jeg vil gi ham, skal aldri mer tørste. For det vannet jeg vil gi, blir i ham en kilde med vann som veller fram og gir evig liv. Kvinnen sier til ham, Herre, gi meg dette vannet, så jeg ikke blir tørst igjen og slipper å gå hit og hente opp vann. Jesus sa til henne, gå og hent mannen din. Og kom så hit. «Jeg har ingen mann», sa kvinnen. «Du har rett når du sier at du ikke har noen mann», sa Jesus. «For du har hatt fem menn, og han du nå har er ikke din mann. Det du sier er sant.» «Herre, jeg ser at du er en profet», sa kvinnen. Våre fedre tilbar Gud på dette fjellet, men dere sier at Jerusalem er stedet hvor en skal tilbe. Jesus sier til henne, tro meg, kvinne, den time kommer da det verken er på dette fjellet eller i Jerusalem dere skal tilbe far. Dere tilber det dere ikke kjenner. Vi tilber det vi kjenner, for frelsen kommer fra jødene. Men den time kommer, ja, den er nå, da de sanne tilbedere skal tilbe sin far i ånd og sannhet, for slike tilbedere vil Gud far ha. Gud er ånd, og den som tilber ham må tilbe i ånd og sannhet. Jeg vet at Messias kommer, sier kvinnen. Messias er det samme som Kristus, og når han kommer skal han fortelle oss alt. Jesus sier til henne, det er jeg som snakker med deg. Amen. I dag møter vi Jesus og disiplene på vandring. Og blant mange vandringer de hadde omkring Israel, så gikk mange turer fram og tilbake mellom Galilea og Judea. Galilea, oppe ved Genesaretsjøen, lå i nord, og Jerusalem i sør. Vanligvis gikk veien gjennom Jordandalen, og de fulgte Jordanelva. Men denne dagen så går de gjennom Samaria, høydedraget mellom Judea og Galilea. Samaria var et eget folk, et eget land, så å si, selv om det formelt hørte under Israel. Men samaritaner og jødere, de lå i fiendskap med hverandre. Det var en ca. 10-15 mils reise de hadde for seg. Og sånn litt under midtvei så kommer de da til Samaria, som også var hovedstaden i det gamle Nord-Israel. Så klokka 12 midt på dagen, og da står sola ganske høyt i Israel, og det er veldig varmt. Så kommer de til Sykar og til Jakobs brønn. Byen Sykar ligger ved foten av fjellene Ebal og Garisim, som to tvillingtopper.
Og samaritanerne hadde Garisim som sitt hellige fjell. Og der oppe på toppen hadde de et tempel, ikke på Jesu tid, for det ble ødelagt et par hundre år før Jesu tid. Men der var det sentrum for samaritanernes tro. Og deres, kan vi kan si, Bibel, det var rett og slett de fem mosebøker. Du kan si, samaritanerne hadde de fem mosebøkene, jødene hadde hele Gamle Testamentet, og vi har det Nye Testamentet i tillegg. Så det er mye som er felles, men det var fiendefolk egentlig vi snakker om. Jesus, han hviler ved brønnen mens disiplene går inn til byen for å kjøpe mat. Og da skjer det noe ved brønnen som gir meg en veldig beundring for Jesus. Det kommer en kvinne. Og det var ganske strengt i den tida. Menn og kvinner som var fremmede for hverandre hadde ikke noe samkvem på noe vis, og det at de to kom i prat sånn, det virket litt uhørt. Og dessuten var jo hun en samaritaner, og Jesus var jøde. Han var Guds sønn, og hun var en synder. Og nettopp dette synes jeg er fint nå i åpenbaringstida i kirkeåret. Jesus, han kom til alle, til jøder så vel som til samaritanere, til kvinner så vel som til menn, uansett stand og stilling, uansett synd eller ikke, han kom til alle mennesker. Og vet ikke, kanskje er det du i dag som sliter med tanken, bryr Jesus seg om meg? Vil han ha noe med meg å gjøre? Han som vet alt. Kan jeg regne med at han er interessert i å snakke med meg, eller ha noe å gi meg? Se da bare på hva som skjer her ved brønnen, hvor Jesus behandler hun som han behandler hvem som helst ellers, for Jesus elsker alle og kom til alle. Så får denne samtalen ved brønnen en ganske naturlig innledning, for de hadde et ærend begge to, det var å få vann. Nå klokka 12 midt på dagen, så er varmen ganske intens i Israel. Godt å ha en vannkilde like ved. Jakobsbrønn, jeg har drukket den mange ganger, det er en ganske dyp brønn, 30 meter dyp. Så du føler nesten at vannet kommer rett fra kjøleskapet. Det er en underlig følelse i varme i Israel. Kvinnen undrer seg når Jesus ber henne om vann. Nå skal vi repetere litt av det vi leste i teksten fra vers 10. Eller fra vers 9. Og kvinnen sier, jødene omgås ikke samaritanerne. Men Jesus svarte, om du hadde kjent Guds gave og visst hvem det er som ber deg drikke, hadde du bedt ham, og han hadde gitt deg levende vann. Herre, sa kvinnen, du har ikke noe å dra opp vann med, og brønnen er dyp. Hvor får du da det levende vannet fra? Du er vel ikke større enn vår stamfar Jakob. Han ga oss brønnen, og både han selv og sønnen hans og budskapen drakk av den. Jesus svarte, den som drikker av dette vannet blir tørst igjen. Men den som drikker av det vannet jeg skal vil gi, skal aldri mer tørste. For det vannet jeg vil gi blir i ham en kilde med vann som veller fram og gir evig liv. Kvinnen sier til ham, Herre, gi meg dette vannet, så ikke blir tørst igjen og slipper å gå for å hente opp vann. Med dette så prøvde Jesus å fortelle kvinnen hvem han var. Hun forstår nok ikke så mye. Mange ting tyder på det. Og hun sier, ja, men du er da vel ikke større enn vår stamfar Jakob? Hvor får du det levende vann fra? Jakob var altså barnebarn til Abraham, som var den første jøde, som fikk kall av Gud og gå til Israels land, og Gud skulle gjøre ham til et stort folk, Abraham, Isak og Jakob. Og så sies det i 1. Mosebok 12, at gjennom dette folket skal Gud velsigne alle folk på jord og sende sin Messias, og dette kjente kvinnen godt til. Og nå åpenbarer Jesus seg som oppfyllelsen av Messias-profetien i Bibelen, og sier der, jeg som er Messias.
Men så ser det en dramatisk endring i samtalen. Det ser nesten, tror jeg, som en kan si, som lyn fra klar himmel. Når Jesus sier til henne, gå hjem og hent mannen din. Jeg vet ikke hva hun følte og tenkte. Kanskje fikk hun sjokk. Hva skal jeg nå gjøre? Men hun måtte jo si det som det var, at hun hadde ingen mann, for den mannen hun levde sammen med var ikke hennes mann. Og så sier Jesus, ja, jeg vet det. Du har hatt 5, og han du har nå er ikke din mann. Jeg vet ikke hva du synes når Jesus av og til pirker bort i det som er sårt og tungt og vanskelig i ditt liv. Ting du kanskje helst ønsker å ha for deg selv. Hvorfor tror du forresten hun gikk til brønn klokka 12 midt på dagen? Nei, for hun var kjent i byen for å leve et utsvevende liv og ville sikkert gå til brønn når ingen andre gikk. Ingen går til brønn klokka 12 midt på dagen i Israel og henter vann. Og så kommer Jesus, og så åpenbarer han at han vet alt om henne. Ønsker du deg en Jesus som aldri nevner det som er galt eller vondt? Eller en som er bare kjærlig og god og klapper deg på skuldrene? En som ikke nevner din synd, dine svik eller din unnfallenhet? En sånn Jesus hadde ikke vært så mye å ha. For da kunne han ikke hjelpe oss med det som er vårt problem. Du skal takke heller Jesus for at han ikke er sånn. Han kan ikke hjelpe oss med synden hvis vi skjuler den. Og så ble det et fantastisk møte ved brønn her i Samaria, for kvinner fikk nytt liv. Her møtte hun en som så alt og som visste alt, men likevel møtte hun med kjærlighet, med frelse og nåde, og han hadde en vann fra en kilde som gjorde at hun aldri mer skulle trøste åndelig talt. Og da skjer det noe forunderlig. Kvinna lot krukka stå, enda hun kom for å hente vann. For nå var det noe som var mer om å gjøre. Hun skyndte seg inn i byen. Og det følger etter vår tekst, men jeg synes det var naturlig å ta det med i dag. For hun kunne jo ikke ha Messias for seg selv. Nå måtte hun, som sikkert var uglesett av folk flest i byen, inn i byen og ikke bare hente sin mann, men hente folket når man hadde kommet og møte Jesus. Og da skjedde det noen forandring, ikke bare i hennes liv, men i hele Samarias liv. Skal vi høre i vers 39. Mange av samaritanerne fra denne byen kom til tro på Jesus på grunn av det kvinnen sa da hun vitnet. Han har fortalt meg alt de har gjort. Nå kom de til ham, og de ba ham bli hos dem, og han ble der 2 dager. Mange flere kom da til tro da de fikk høre hans eget ord. Og de sa til kvinnen, nå tror vi ikke lenger bare fordi du har sagt det. Vi har selv hørt ham, og vi vet at du virkelig er verdens frelser. I dag er det du og meg som hører disse ordene, nesten 2000 år senere. Hvordan reagerer du når Jesus kommer til deg? Da kan du lære av den samaritanske kvinnen. Hun var ydmyk og bekjente sin synd. Hun fikk erfare virkningen av det levende vann, og hun lot krukka stå og gikk inn i byen og fortalte om Jesus. I dag vil Jesus åpenbare seg for deg som det levende vann. Du som tar imot Jesus, du vil ha
noe som holder i tid og evighet. Det gjelder alle, endog syndere, endog samaritanere, og det gjelder å ta imot og gå inn til byen og kalle folk til Jesus. Denne teksten fra Johannes 4 har i grunnen vært en av mine kjæreste bibeltekster helt siden jeg var en ung gutt. Og for mange, mange år siden så skrev jeg et par dikt, og nå skal du få det ene. Hun gikk etter vann, men tentes i brann da hun møtte Jesus som sin frelsermann. Hun lot krukken stå. Nå måtte hun gå til folk i byen og vitne om han. Guds rike i lønn hun fikk av Guds sønn. Hun fødtes på ny ved Samarias brønn. Tenk, hun som var tørst, må nå aller først til byen og vitne om ham som er størst. Til folk i nød, vår frelser oss bød, med kilden som holder i liv og i død. Når vannkrukker står og folket hans går, da skaper hans kilde den herligste vår. I land etter land går bud om han, som øser med kilden med levende vann, og såmannens trøst er frelserens røst, som sier at marken er moden til høst. Takk Gud at jeg fikk av livskildens drikk. Nå ber jeg om hjelp til å løfte mitt blikk. Tenn hjertet i brann, så livskildens vann fra meg går til trøstende kvinne og mann. Amen. Da skal vi synge en sang igjen om han som reiser oss opp. My soul so weary, when trouble come and my heart burden be, then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. Raise me up so I can stand on mountain. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. There is no life, no life without its hunger. Each restless heart beats so imperfectly. But when you come and I am filled with wonder, sometimes I think I glimpse eternity. You raise me up so I can stand on mountain. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up to more than I can be.
Takk skal du ha. Det faktisk sånn at også I dag kan Jesus reise mennesker opp, slik vi hørte sunget, og slik han gjorde med den samaritanske kvinne. Til slutt så skal jeg få et dikt til om denne kvinne. Jeg synes hun har mye å lære oss. En kvinne tok sin krukke og gikk til Jakobs brønn. Der fikk hun møte Jesus, Messias og Guds sønn. Hun kom hit for å drikke I sommerdagen het, men hun fikk slukke tørsten I Jesu kjærlighet. Slik Jesus kom til kvinnen med kjærlighet den gang, slik kom han også til meg og har fylt min sjel med sang. Dens tekst med kjærligheten som nå har gjort meg fri, og kilden bruser I meg som sangens melodi. I møte med min frelser blir hele livet nytt. Han løste alle lenker som synden hadde knytt, og skjønt han så min synd som allvitende profet, så kom han meg I møte med bare kjærlighet. I møte med min frelser ble synd og død tatt bort. I kjærlighet han tilgav all synd jeg hadde gjort. Min synd og nød som før satte sjel og sinn I brann, svant bort da jeg fikk øse av kildens friske vann. Nå bor han I mitt hjerte, der han har ryddet rom, og blir I meg en kilde som aldri kan gå tom. Av kilden får jeg øse I tid og evighet, og kildens friske vann min frelsers kjærlighet. Ta så imot Herrens velsignelse. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt ansikt mot deg og gi deg fred. Amen. Så ønsker vi hverandre fortsatt god søndag. Gå I fred og tjen Herren med glede. Og husk på det, du som har fått et møte med Jesus, kanskje det noen I byen som ikke har det, og som venter på det. Så kan du kanskje la vannkrukka stå litt. Takk for I dag.